mange som kommer for å gjøre øvre øyelokk, har et hudoverskudd på de øvre øyelokkene. Med det mener jeg altså den huden som ligger mellom brynet og vippene. Mange forteller meg gjerne at de vil løfte øyelokkene. Det er noe som vi bare kan gjøre ved å løfte brynene, altså løfte pannen. Så hvis man fjerner hud over øyelokket, så får du bort den hudfolden som ligger der. Men hvis brynet er blitt litt tungt, så er det også løst. Og ved å fjerne hud på øyelokket, så trekker man gjerne brynet faktisk enda lengre ned. Mens det vi er på jakt etter, er kanskje egentlig å få brynet litt høyere. Så har du et bryn som er litt løst, som man gjerne ser når man blir litt eldre, det kan bare være fra 40-årene eller tidligere enn det også, så er det riktig å løfte brynet først, slik at det sitter i riktig posisjon. Så kan du fjerne hudoverskuddet over øyelokkene, og da får du egentlig det du er på jakt etter.